Hallo, og velkommen til vår dokumentar om Fås. Fås er en fantastisk plass, og ligger midt i den fantastiske dalen. Og i dag så skal vi ta for dere noen av hovedattraksjonene i Fås. I dag skal vi se på Fåsfoss, og det er en av hovedattraksjonene i Fås. Dette er jo kirka. Du, vi tar litt av kirka nå, altså. Kom igjen da. Og så sier de at hele kirka her er bygd av tre. Nei, du. Vet du nå? Det skal vi motbevise i dag. Thank you.